Hallo nok en gang, og velkommen tilbake til Nun Massacre. Denne gang på Xbox. Ja, Puppet Combo har nå invadert the console space, som er jo en kjempebra ting. Så flere av spillere der ute kan oppleve disse fantastiske spillene. Så jeg skal ta og sjekke det ut. Uheldigvis så det PC-versjonen av spillet som jeg hadde, det ble tapt når en harddisk tok kveld. Så jeg kjøpte dette her når det kom på Xbox. Så jeg vet egentlig ikke om det er noen endringer her, eller om det er akkurat det samme. Vi får bare se det an. Vi skal gå inn på settings her, se litt hva settingsmenyen har å by på. Og vi har fremdeles de videomodusene som vi har sett tidligere. Vi kan egentlig bare ha på VHS. Ja, vi kan ha CRT på. Non-volume. Vi kan slå av jumpscares hvis vi vil. Det skal vi så klart ikke. Så ja, ellers så ser nå, ja, framerate 60 fps, unstable. Så vi kan vel kanskje forvente litt sånn drops her og der. Men annet enn det så skal det være helt streit. Så vi hopper nå bare, skal vi se, vi hopper nå bare rett inn i det, og så får vi se hva endringer de har gitt oss her, om noen. Ja, da var vi her. Jeg måtte slå av den CRT-effekten, for det ble litt slitsomt. Det var noe sånn flimring som var på skjermen, så jeg måtte ha vekk, følte jeg. Ellers så ser dette her veldig kjent ut. Jeg må bruke den PSX-video-moduset. Det virker som det er det som er... Åpne opp. Crouch er på B, ja. Jeg vet egentlig ikke hva alle de andre knappene er. Det var... Kom her. Åpne opp. Sånn, ja. Read. Det var ikke godt å lese. Dere får nå finne loopen og se om dere kan lese det der. Så, ja. Det er jo helst den lighteren vi må ha tak i, mener jeg å huske. Open. Open. Ingenting der. Det var mørkt nok dette her, skal jeg si. Nå har vi ikke lighteren enda, så... Der har vi en lighter. Den er god. Da kan vi se litt mer. Lukke den. Åpne den. Ingenting der. Og så må vi ha øynene og ørene åpen for hun der nonnebastarden som går rundt her. Vi kan egentlig ta og så... Kom her. Sånn. Lukke den. Der er det en videospiller og en TV. Kjekt å ha til senere potensielt. Ingenting der. Men noe inni der? Nei, absolutt ingenting. Kom her. Kom her. Hadde det bare vært en enklere måte å åpne de der skapene på? Skapene, sier jeg, dørene. Kanskje vi kan bare gå igjennom de. Ja, slippe å åpne de manuelt. Men jeg har fremdeles lyst til å lukke den. Kom her. Igjen med seg. Åpne alt her. Ingenting av interesse. Hide. Så alt gjøres fremdeles med høyre trigger. Det er litt sånn wonky kontrollsystem, og så vidt jeg vet så kan du ikke customisere det. Nå er jeg litt sånn... Hva skal jeg si? Ja, det var jo et eller annet oppi et av disse toalettene her. Hva er... En stein, ja. Hvordan... Der, ok. Bruker D-paden til å cycle gjennom... items. Ok. Der var det ingenting. Og det virker som de har... Muligens justert... Hun ånd litt, grann, fordi at det... Vi har ikke sett hun enda. Den planken må vi ha til å komme oss over den der... Pigtrop-hitten oppe i 3. etasje.
Kan vi nå komme oss ut der uten at vi støter på henne der? Og hva er det jeg sprinter med? Det er venstre trigger. Ok, så får vi se her. Og vi bare gjør sånn. Ja. Vi hopper med A. La oss finne lighteren igjen så vi ser noe. Ok, da har vi kommet oss opp en etasje. Og nå kommer sikkert hun der, noen jævel snart. Ok, lukk igjen. Kom an. Kom an. Åh, wonky. Det er utrolig wonky. Det hørtes ikke bra ut. I det hele tatt. Nå har vi to steiner. Jeg vet ikke om... kan vi... glass. Glass window. Ok. For et bråk. Kommer vi å si... It's locked. Ja, men jeg vil... Der ja. Der kommer vi å si gjennom. Litt grann... klønete, kan vi vel si. Ja, det er en sånn... ja. Det er en sånn, den. Så var det disse vensene her. Jeg husker det var et eller annet mystisk med disse her. Det var noen lyder og greier inni her siste gang. Men vi får nå se. Alt er jo random, så det er ikke godt å si hva som kommer til å dukke opp. Er det noen her? Hallo? Nei. Nei. Der er hun her, noen jævel. Det der er liksom... den første indikasjonen på at du snart får bråk, det er den der... It's screwed shut. Ok, hva er det som står der da? Nei, jeg kan ikke lese det. Nei. Bare ta det helt med ro, ikke komme etter meg inn i venten. Det hadde vært utrolig ekkelt, for å si det mildt. Jeg vet ærlig talt ikke hvor jeg er på vei her nå. Ok, det, ja, nå begynner det så smått å demre for meg. Jeg har bare lyst til å sjekke ut den andre veien som gikk her. Hvor den går. Ja, så var det et rom, et litt funky rom her, ja. Jeg vet ikke om dette er noen sitt rom, eller hva det er. Ja, altså tyngdekraften har liksom ikke helt fått memoet her i dette rommet. Mannequin arm. Can't carry any more items. Ok. Sånn. It's sharp. Ok. Har ikke peiling hva de der mannequin-greiene er. Must be something... ok. Har ikke peiling hva vi skal med dine mannequin-greiene. Vi fant jo en hel haug av de siste gang også, husker jeg. Uten at vi fant ut av hva vi skulle med de. Ja. Padded cell. En gate. It's locked. Får vi bare utforske her da. Ok, et nytt område. La oss bare gå helt opp. Og så begynne fra toppen og jobbe oss nedover. Ok, der var det ingenting. Ok, jeg er litt sånn... litt sånn veldig disorientert akkurat nå. For, oi, se her ja. Ja, wire. Need something to cut it. Gate. Som også er låst. Vi har jo ikke sett noe til henne, noen skapningen her nå da. Nå er vi på medical wing. Ok, la oss få lukket. Nei, jeg vil ikke... Gud. Kom her. Sånn, slipp. Der ja. Paperclip. Kan vi skal med det? Kanskje dirke en dør, eller dirke en lås med det?
Muligens. Ok, det er et mylder av dører her. What happened here? Nei, det kan du så si. Vi får gå ut igjen her. Jeg må si det er utrolig creepy å ikke ha noe indikasjon på hvor hun der er. Om hun i hele tatt... Åh, ok. Det er sikkert den døren vi nettopp prøvde oss på. Inni, ja, det kan kalle det nonnerommet. Kom her. Igjen med deg. Kom her. Ja, ah, det er wonky fysikk her. Nei, nei, nei. Nei, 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 nei. Åh, hun er close. Hun er close. Scary. Ok, jeg kan ikke bære den. Kan ikke se noe på den der... dingseluren der. Oi, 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 oi. Ja, ok, så han virker. Definitivt. Ikke kom inn her. Ikke prøv å komme inn her en gang. Nei! Gud. Yes. Så sånn gikk det. Hæ? What the f... Ok. Jeg hører stemmer her. Nå vet jeg ikke hvor jeg er. Hvor var det måtte gå for å komme opp igjen der da? Er det noen her? Hallo? Jeg lurer meg ikke på om det der er en sånn liten jente som går rundt inn i venten. Har jeg vært her? Jeg tror ikke jeg har vært her. Jeg er ikke helt sikker, for alt ser helt likt ut. Det er veldig vanskelig å holde seg orientert her. Painting. A religious painting. Nei, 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 nei. No, no, no. It's screwed shut, ja. Det var sikkert den andre siden av... den vi så inne i venten. Og en gate, it's locked. Ok. Hvis hun er der nede nå, da ligger et hint on. Hvor er hun der? Der er det noe. Åja, det er det. Åja, ok, nå vet jeg hvor jeg er. Jeg er veldig fristet til å gå inn her. Bare for å se hva som er her. Da stoppet jeg. Det var jo enda mer creepy. Nei, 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 nei. No. Ok, så... Nei, nei, nei. Kom det vekk fra meg. Exhaust fan. I can't pass with the fan on. Ok, jeg kan ikke huske om vi så det siste gang. Jeg lurer meg ikke på om vi gjorde det. Det var da jeg hørte de stemmene inni her. Når vi gikk opp igjen fra det der. Kan bare huske feil også, men... det står jo når du starter opp spillet, be careful in the vents. Noe som skulle kanskje bety at det er noe feilt inni her, men... altså, jeg kan jo ikke akkurat se noe feilt.
Så nå skal vi til høyre. Og så... Ok. Her har vi tydelig vært, ja. Ok. Så der er den gate. Vi får... unnskyld meg. Vi får prøve å finne ut hva vi skal gjøre. Jeg vet ikke helt... Vi må finne et skrujern og litt sånn forskjellig. Det store problemet blir jo så... Klare å finne tilbake igjen... Til... Steder vi trenger å gå. Fordi at alt er jo så disorienterende her. Hva var dette? Oi. Reed. I got in trouble again today. I figured out how to open certain locked doors with a tool I found and a paperclip. If I use the tool that looks like an L and turn the paperclip to blah blah blah. Ja, så det er de snakker om da å dirke dører, dirke låser. Med et verktøy og en paperclip. Og vi fant jo en paperclip, om jeg fremdeles har han er en annen sak. Det vet jeg ikke. Jeg vet ikke hvordan dette spillet her saver progress helt, så... Ok. Igjen med deg. Sånn, der er du sånn noenlunde igjen. Old bookshelf, moving. Vi kan flytte den faktisk. Ja, det vil jo ikke hjelpe så veldig. Come on! Kom igjen. Kan jeg få flytte den foran døren? Det er der jeg trenger han. Åh, så wonky. Det var jo liksom Half-Life 1 fysikk, det der. Wonky så det holder. Her var jo det ingenting, så nå må jeg flytte den vekk igjen. Og da, ja, da gjør vi sånn. Ikke kom ut etter meg. Ikke ta meg. Ok, nå har jeg lyst på ro og fred her. Kom igjen. Lukk. Lukk! Ok, så får vi åpne alle disse her i tur og se om det er noe interessant oppi... helsike, der skvåtte jeg litt. Oi. Dear Diary, Mother Apollonia hates me. She pulled me out of class today, but didn't do anything. I got the ruler 5 times. I hate it here. I can't make friends. Nobody else wants to talk to me. I really don't believe in God. If God was real, there wouldn't be as many bad people in the world. I miss Nancy and my old friends. I want to go home to a normal school. Ja, det er forståelig. Hadde jeg gått på skole her, så hadde jeg også hatt lyst til å komme meg back. It's locked. Ok. Samme prosess. Nei, kom her. Gud, så plagsomme de dørene. Ok. Det er ikke... Altså, controlsene er liksom ikke briljant i dette spillet her. Som dere sikkert har skjønt allerede. Det er litt sånn tålmodighetsprøve av og til. Her er det exit. It's locked. Of course. Ikke kom ut etter meg nå. Det er... Jeg prøver å høre sånn... Nei. Lukk igjen! Ok. Er du i nærheten, frue? Det er sånn når du først begynner å beine for livet, så mister du liksom... Du mister hvordan du er orientert, og så husker ikke du hva vei du skulle og sånn. Det er mitt problem her. Ok, her har jeg vært. La oss prøve å gå lenger ned. Og se hva vi finner. Ok, der er det en vent også. Kanskje det er der vi kom ut.
Jeg ikke helt sikker. Yes. Hvor han skal vi gå? Dette her er et mylder av dører og alt mulig. Trapper og... Det er et stort sted dette her. Ikke noe å spøke med. Ok, der er det enda en gate. Nei. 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 Temperamentsfull, gitt. Jeg tror vi må gå i den venten igjen. Eller... Har vi vært her? Jeg er ikke sikker, faktisk. Ser ikke sånn ut. Ok. Vi var her i sted. Det var her vi ble... Det var her vi ble drept i sted. La oss få den lukket. Sånn noenlunde i hvert fall. Read. Jeg husker hva som skjedde her sist gang. Når jeg prøvde å lese det der. Jeg tror jeg døde når jeg leste det. I need to pee really bad in... Jeg klarer ikke å lese det der. Den teksten er så wonky. Så, ja, dere får bare pause for å lede. Det var et eller annet med en person måtte tisse og noen greier, tror jeg. Alle disse rommene, de er så... For a patient. De er så rare, liksom. What the fuck? Hallo? It's locked. Alle exit-dørene er låst. Ok, vi må finne denne venten igjen, fordi at... vi kommer ikke oss noe vei, og kunne ikke vi gå igjennom... Hæ? Nei, det var ikke her. Det var en annen plass. Hallo, Mr. Lyn. Eller, Mr. Torden. Nei. Gå vekk og vær. Ditt sabla kvinnfolk. Hvor var den venten nå? Usikker. Jeg tror vi må lenger ned. Muligens. Nei! Gud, da får du meg. Ja, jeg vet ikke hva noe av dette her er. Hasje peiling. Nei, jeg skulle ikke... jeg skulle ikke gjøre det. Hvor skal man gå, egentlig? Det er jo det store spørsmålet. Ærlig talt, som jeg sier, jeg vet ikke helt. Ok, har jeg vært bortover her? Ja. La oss prøve å gå en til opp. Der var den venten som vi ikke kunne gå i. Der var den gate, ok. Da må vi prøve å gå litt bortover her og se om det er noe her som vi ikke har fått gjort. Nå er vi tilbake igjen her, ja. Yes. Gå igjen med deg, møkkadør. Oi. Can't carry any more items. Hvordan dropper jeg noe da? Nei. Ikke kom inn her. Nei!
Bevare meg vel. Hun er rundt og munger seg der ute, så jeg tror jeg bare går under her litt. Hjelpes meg. Okidoki. Yes. Det var det da. Hvordan dropper jeg? Hvordan dropper jeg items? Jeg prøver liksom... Åja, det er sånn quick look. Ok, da cykler jeg. Der, zoom. Ok, det skal være D-pad ned. Men, kan jeg ikke... Hallo? Yes! Det ser ikke ut som droppfunksjonen virker helt der. Ok, det var ikke så veldig... så veldig smooth, kan vi bare si. Map. Uff, det var ikke godt å lese, gitt. Ah, ja. Det er noe. Ok. Så vi må ut herfra. Det jeg har litt lyst til, hvis hun der lar meg. Nei. Jeg hørte noen fotskritt som ikke var mine der. Den er låst. Men bare sånn at vi har utforsket dette her. Den også er låst. Vi har bare den ene døren vi kan gå i. Var det noe? Nei. Det var bare en pixel. Så vi har kun den ene døren. Det var ikke noe mer nede da, over denne her pitten her. Det var den døren her vi kunne gå i. Ja, det er det. Ok. Vet liksom ikke helt hva jeg skal gjøre for noe. Oppi alt dette her. Ok, der, det var en... Det var dusjen, ja. Var det en vent inni her? Nei. Det, her ser du problemet med å prøve å huske igjen hvor man har vært og hvor man skal og alle sånne ting. Det er ofte veldig vanskelig. Jeg vet ærlig at ikke om jeg har vært her nede. Den er uansett låst, så... Vi må nok bare gå opp. Vi har ikke noen andre steder å gå. Vi må finne sånne saks og klippe den her vajeren med. Den her... Ok, her var vi nettopp. Vi kan prøve å gå en til opp. Ja, det går ikke an å... Vi må ha et skrujern for å komme oss inn der. Need a screwdriver. Hvor enn vi finner det? Jeg har ærlig talt ikke peiling. Så... må vi begynne å finskjerme hvert eneste hjørne og krinkel og krok for å finne det, eller er det relativt åpenbart? Det er ikke godt å si, liksom. Så... det kan bli vanskelig. Å finne... hun er i nærheten. I en eller annen plass. Nei! God! Au! Nei! Vekk!
Hun er sint. Hun er sint. Gå vekk med deg. Hjelpes meg. Hun er innpåsliten. Så det smeller etter. Var det hun som gikk i døren der, og var det jeg som gikk i døren? Hvem vet? Skru i han. Er det noen som kan hjelpe meg med det? Det hadde vært veldig greit. Finne et skrujern hadde vært veldig... Kan han åpne? Ja, de også går an å åpne. Men det var ingenting i de. Er det noe i deg? Nei. Hvor kan vi finne et skrujern da? Television, just a TV. I need a tape. Skrujern. Hvor er det når vi trenger det? Hvordan å... Nei, det går ikke an å flytte på det. Nei. Gud, hun er innpåsliten, gitt. Det var bare inn i dusjen og det der greiene. La finskjermingen begynne. For å si det sånn, jeg har ikke peiling hvor noe av dette her er, men det er liksom skrujerne som holder oss tilbake, føler jeg. Her har vi vært. A religious painting! Nei. Gå vekk! Au! Nei! Ok. Yes. Jeg tenker det får være det jeg. det var en titt på Nun Massacre for Xbox. Her ser vi console port, Lum G eller Lum Atlant. Det er de som portet det. Så ja, jeg synes dette her var en veldig bra port. Jeg kan ikke si jeg merker noen forskjell sånn på dette her greiene. Jeg tror de der lives-systemene, de der tre livesene som vi fikk, jeg tror det er nytt. Men annet enn det, så er det de scenariene da, hvis man klarer dette her på extreme, eller hva enn kriteriene var for det da. Annet enn det, så virket det jo dette her som det var helt identisk, så å si. Men uansett, det var nå en titt på Nun Massacre på Xbox. Og så ses vi igjen neste gang. Adios!